inn igjen. Ja, her ligger Mikkel. Dette er nok en vellykka jakt. Det var nesten for enkelt. Jeg så at han lå oppe av den sandhaugen som dere ser. Så det var bare å smyge inn på og ta den tida som du må ha. Og holdet var behagelig. Normalen er i andre enden av skalaen, men nå var det nesten for behagelig hold. Men, her ligger den. Sånn er livet.